God morgen. God morgen. Vi er på vei til legen, for jeg må til legen, ellers er det ikke nødvendig å dra dit. Jeg må bare ha en sykemelding, for jeg er ikke i form i det hele tatt. Jeg har bare følelsen av at ansiktet mitt skal eksplodere. Ikke det at jeg tror det kommer til å gjøre det, men jeg har så vondt, sånn, akkurat sånn under øya og rundt nesa og litt sånn opp i panna. Så jeg er litt redd for at jeg har bihulebetennelse. Noe som jeg er litt forvirret over, siden jeg, altså, nesa mi renner, men jeg er ikke tett i nesa. Jeg får det liksom ut. Det var kanskje litt mye informasjon, men... Nei, snør! Ja. Så nå er det altså da min tur. Nå har vi vært igjennom hele gjengen på jobben, så... Det er på tide at du... Jeg synes jeg har holdt ut ganske lenge, for å være derlig. Det er bare timingen er noe dritt. Men nå skal jeg gå opp, og så setter jeg meg der oppe, selv om det er et kvarter til timen min. Jeg slapp inn før på mandag. Dersken. Når er det det skjer, liksom? Jeg vet ikke. Jeg slapp inn 10 minutter før. Ja, nei, da skal jeg gå opp nå. Så ses vi etterpå. Jeg sitter i bilen og venter på Pia, som er hos legen. Jeg orker ikke å være med ut, for å være helt ærlig. Vi har nettopp vært og fylt bensin. Og hei og hopp, det blir dyrt. Nå ligger jo bensinen fast på omtrent 15 kroner literen hele tiden. Unntatt liksom i helgen, da kanskje han går ned til 13-14, liksom. Men det er dyrt, altså. Husk når jeg begynte å kjøre bil, så var det sånn... Da kjørte jeg jo diesel... Nei, kanskje jeg hadde bensin. Uansett, da lå bensinen på under 10 kroner hele tiden. Og når det var tilbud og sånn, så kunne du få det ned i 6 kroner. Og... Jeg føler meg skikkelig gammel når jeg sier det, for det var sånn, jeg husker før i tiden når kinoen kostet 50 øre. Men, det er sånn realiteten er. Nå kan du hende han går opp enda mer også. Så, great, for å si det sånn. Da er jeg hos bestefar, og skal kjøre han til Sarpsborg. Fordi han skal fornye førekortet sitt. Så må jeg bare vente her på mamma først. Ding-a-ding! Det er vinter i Sarpsborg, og det er snø. Tenk på det, bare 20 minutter unna hjemme, og så er det masse snø, da. Hallo. Jeg vet ikke helt hvor mye klokka er, men jeg er ganske sikker på at jeg i hvert fall sov i et par timer. Guro dro i stad. Etter det så sovnet jeg igjen. Jeg sov før hun dro også. Men jeg vet at hun dro rett før klokka var 2. Jeg glemte å se på klokka når jeg skrudde på kamera nå. Det var bihulebetennelse. Så jeg har fått en sånn spesiell nesespray av noe slag her. Hvem vet hva den heter? Men jeg har i hvert fall fått den som jeg må bruke. Og så har jeg fått penicillin. Som jeg også må ta. Og det må jeg stå opp og ta nå når jeg tenker etter. For den må jeg ta en halvtime før jeg spiser, eller 2 timer etterpå. Så jeg skulle egentlig tatt den nå i sted, men jeg får ta og begynne på det nå i stedet. Så, ja da. Denne uka her ble jo nok så annerledes enn det jeg hadde tenkt. Pluss at det gjør så vondt i ansiktet mitt. Men det er det bihulebetennelse er, forhåpentligvis så begynner den nesprayen her å funke ganske kjapt. Jeg håper i hvert fall det, og så blir jeg så tørr på leppene. Og nå er Guro på vei hjem, så jeg har sovet lenger enn det jeg trodde. Da har kjæresten vært her med middag til vårs. Det var veldig snilt. Han kom med kyllingvinger siden Pia ikke er i form og...
jeg har ikke vært helt Tess i dag heller. Han er veldig snill. Pia fikk en sånn lite Disney-kick, så vi ble sittende og se på... Vi så på Mulan, og så vi på Aladdin, og så vi på Lille Havfruen etterpå. Så vi har sett tre Disney-filmer i dag, faktisk. Tjoho! Nå skal jeg straks gå og legge meg. Jeg skal opp tidlig i morgen, fordi at jeg skal levere bilen til reparasjon, på grunn av jeg må sånn fikse etter at noen kjørte på meg. Igjen, da bilen, og ikke meg. Så jeg skal levere bilen 7 i morgen tidlig. Det er ikke sånn, veldig tidlig, men tidlig nok, for å si det sånn. Men jeg får leiebil da, forhåpentligvis. Forhåpentligvis jeg vet at jeg får leiebil. Så det er jo bra. Men ja, en litt sånn daff dag i dag, men det har både Pia gått av og magen min, så det jeg kjenner jo at det blir bedre, men det kommer fortsatt i sånne veldig tak hvor jeg får skikkelig vondt. Særlig hvis jeg beveger meg litt brått, eller hvis jeg ikke helt tenker over det og bruker mye magemuskler, så kjenner jeg det skikkelig. Og man bruker jo egentlig magemuskler på så å si alt, vil jeg tro. Jeg nøses da. Holy moly. Det gjorde vondt. Men, kan ikke stoppe nysing. Jeg sier natta. Tusen takk for at dere så opp i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta. Tyra, gratulerer med dagen. Yay! Ok, nå sier vi natta. Natta!